fra vårt ståsted så er det en solid gjennomføring. Og første omgang rimelig effektiv. Produserer en 5-6 store og sitter tre av de. Og dermed så føler jeg vi har de litt sånn hengende på gaffel til pause. Og andre omgang blir ikke av samme kaliber, men totalt sett veldig fornøyd med gjennomføringen. Ja. Hva så ønsker motstander til neste runde for dere? Nei, det har jeg faktisk ikke tenkt på eller noe samt forhold til. Herfra ut så tror jeg det blir det tøffe kamper for hver runde du har tenkt å være med. Det var en god dag, så takk skal du ha, og så får jeg lykke til videre. Takk for det.